Reinert, Midtassel, Visiteri, Biblo her på Tøyen. Hva er det i korte trekk? Biblo er et bibliotek bare for ungdom, så voksne får ikke lov til å komme inn her, og ikke småungene heller, så dette er et eksklusivt bibliotek bare for de mellom 10 og 15. Hvordan kom dere på den tanken? Ja, det var vel en konsekvens av at det dukket opp informasjon i noen stedsundersøkelser her på Tøyen at det var trange kår for de yngste, mange som levde i dårlige vilkår, og at det ikke var så ålreit å bare henge rundt på gater og torg her. Det skjer litt ting, og så var det et initiativ fra rådhuset at vi skulle lage et ekstra godt tilbud til de yngste. Ja, for dette handler om digital utvikling, det er ikke et hvilket som helst bibliotek. Ja, det handler jo ikke om digital utvikling, men det har vært en del av det som vi har sett at har vært både nødvendig og mulig å dra på veksel på ny teknologi. Og så involverte dere ungdommene selv. Hvorfor det? Nei, det er jo naturlig da. Er det ikke brukermedvirkning som liksom er vinden nå? Nei da, men altså vi måtte passe oss for å ikke være romantiske for hvordan det var for oss gamlingene å vokse opp på 70-tallet, men heller liksom lodde stemningen hva det var de faktisk trengte og ønsket seg. For det er jo kun da, det er jo dem biblioteket er til for, og da må vi jo treffe deres behov. Et annet tema her på Kommunalkonferansen, det er klasse og klasseforskjeller. Siden vi er på Tøyen, føler du at dere har truffet noe der også? Ja, åpenbart. Altså, det er jo stor fattigdom på Tøyen, og det er viktig at man får muligheten til å komme seg videre i livet og på en god måte, og at vi kan bistå til vekst og åpne mulighetsrommet og gi trygghet og egenverd til de som er unge og vokser opp her. Ja, så du tenker at det gjør en reell, nå legger jeg ord i munnen på deg også, det gjør en reell forskjell for disse ungdommene? Ja, altså det er jo vanskelig å kunne peke på biblioteket som det var der det skjedde. Man vet jo aldri hvordan det ellers ville gått, men jeg tror vi forandrer fremtider her hver dag. Deichmansk bibliotek, Tøyen. Norges mest besøkte kulturinstitusjon, Deichmansk bibliotek i Oslo, har satset utradisjonelt med full tyngde når de i mars i år åpnet et eget tilbud kun for de mellom 10 og 16. Etter å ha funnet lokaler startet avdelingsleder Reinert Midtassel opp realiseringen av innsamlede ønsker og drømmer som ungdommene i området hadde kommet med gjennom flere brukerundersøkelser og workshopper. Resultatet er et bibliotek som målgruppen er veldig fornøyd med. Nå er de endelig de privilegierte som får et tilbud som faktisk svarer på deres behov. Et bibliotek som har et svært variert tilbud fra lekserom, scenekunst, til ulike verksteder og arrangementer som lærer kidsa koding og mye, mye mer. Og selvfølgelig er det bøker her. Kanskje Norges beste samling med ungdomslitteratur på ett brett. Bokhyllene henger på skinner i taket og kan roteres rundt hele rommet på nesten 600 kvadratmeter. De unge har selv laget navnene på bokhyllene, og i en workshop fant de unge ut at det å søke på forfatterens etternavn var ikke helt slik de søkte etter en god bok, men mer ut fra spennende kategorier og gode coverbilder. Derfor tenkte biblioteket at de heller ikke skulle behøve å bruke mye arbeidstid på å sortere bøker, men heller la ungdommen sette bøkene tilbake der de synes at de hørte hjemme. Men hvordan finne bøkene man leter etter da? RFID-teknologi leverte selskapet Raffn, og en håndholdt leser gjør at personalet kan skanne hele samlingen en gang om dagen. Det tar 4 minutter for alle hyllene. Og så vet biblioteket alltid nøyaktig plasseringen for hver bok. Snart overtas skanningen av en forhåndsprogrammert drone som flyr gjennom biblioteket om natten og skanner hyllene klart før neste morgen. Og er ikke boken i hyllen fordi noen har lagt den fra seg i en sofa etter å ha kikket i den? Vel, da fungerer pistolskanneren som en geigerteller, og man kan gå på tampen brennerjakt. Lånerne får også hver sin RFID-brikke som medlemskort, og behøver kun sveipe seg forbi én terminal for å sjekke ut det de vil lese. Ny teknologi førte til at et helt nytt biblioteksystem måtte utvikles. Kanskje det mest oppsiktsvekkende av alt i etableringen var at et knippe 17-åringer på egenhånd etter skoletid i løpet av 4 måneder har programmert et nytenkende, fullt funksjonelt, modulært biblioteksystem basert på åpen kildekode. Systemet gir muligheter for raffinert statistikk, bokrating, sender SMS ved forfall og er fullt utvidbart.
Det planer om automatiserte skjermvisninger I bibliotekrommet, med nylige anbefalinger og returnerte bøker, og mye annet. Biblioteket allerede overstrømmet av presse og delegasjoner fra inn- og utland. Men I åpningstiden har voksne ingen adgang. Velkommen til Biblo. Gamle folk med forfalsket legitimasjon vil bli gjennomskuet.